1937 var det prestemøte i Oslo katolske bispedømme. Møtet ble holdt på Marieholm, og det var flere foredrag. Blant annet kom lektor Sigurd Hareide for å fortelle om Missale Nidrosiensis, Norges første trykte bok. Tusen takk for invitasjonen, kjære biskop, kjære prester, kjære diakon, kjære seminarist, kjære videojournalist. Det er fint å være her. Jeg ser på dette som et opplevde som et veldig ærefullt oppdrag. Jeg har jo flere av mine sogneprester her, som jeg har hørt mye på, og nå må dere høre på meg. Missale Nidrosiense, det er faktisk Norges første trykte bok. Altså, da Norge tok den nye teknologien, trykkekunsten, i bruk. Det skjedde i 1519, og det skjedde på ordre fra erkebiskopen i Nidaros, Erik Valkendorf. Og et missale, det er jo da den store boken til å bruke i messen for presten på alteret. Den fikk ganske kort levetid. 17 år etter at denne boken ble trykket, så kom reformasjonen. Og Norges første trykte bok, det ble en forbudt bok ganske raskt. Så den hadde på en måte et kort liv. Men faktisk så har vi hentet inspirasjon når vi har jobbet i den katolske liturgikommisjonen i det siste. For enkelte tekster som vi har funnet både i denne boken og i den andre boken som ble trykket i 1519, nemlig tidebønnsboken Breviarium Nidrosiense. Det er vel under 20 eksemplarer av Missale Nidrosiense. Men det finnes jo på norske biblioteker, men først og fremst så finnes det veldig fine faksimileutgaver elektronisk tilgjengelig, og det er også hele boken er blitt transkribert, begge de to bøkene fra 1519 er blitt transkribert i 2019 og kan leses av alle som er interessert. Så sånn sett så er disse bøkene lettere tilgjengelige enn noen gang for forskning, og som jeg nevnte også da for inspirasjon i moderne liturgisk arbeid. Og ellers så vil jeg si at det jeg har tenkt å si noe om, det er jo at disse bøkene her sier noe om den katolske perioden i norsk kirkehistorie, de 500 første årene. Den katolske kirke har jo hatt stor betydning for norsk kultur. Det er fortsatt viktige høytider som feires av store deler av befolkningen, som jo den katolske kirke innførte. Og så sier jo boken noe viktig om reformasjonshistorien, det at i og med at den ble en forbudt bok så raskt, men også på den måten at det at erkebiskopen tok den nye teknologien i bruk, det var et uttrykk for at han ville fornye og rense liturgien. Og det gir et litt annet bilde av det som ofte er skapt av den katolske kirke, eller om den katolske kirke fra protestantiske kilder. Ofte så har man fremstilt det som om den katolske kirke nærmest holdt på å dø da reformasjonen kom. Men disse bøkene gir egentlig det motsatte bildet. Her har vi en erkebiskop langt nord i Trondheim som tar i bruk den nye teknologien for å skape en enhetlig og fin liturgi i hele det kjempestore erkebispedømmet som han leder.